Jeg begynner med å si at I går det var en merkedag. Det var nemlig den såkalte Earth Overshoot Day. Det den dagen som viser når vi har brukt opp jordas ressurser for det inneværende året. Det betyr at resten av 2017 bruker vi ressurser som kloden trenger mer enn ett år på å gjenopprette. Vi bruker kort og godt ressurser som ikke vi har. Og for å opprettholde den livsstilen og ressursbruken som vi har per I dag, vi avhengig av 1,7 jordkloder. Dette økologiske overforbruket, det naturlig nok bare mulig å ha I en veldig begrenset periode, før økosystemer vil forvitre og også potensielt kollapse. Denne økologiske sløsingen som vi en del av, den forårsaker vannmangel, dårlige avlinger, utrydding av arter og økt konsentrasjon av klimagasser I atmosfæren. Hva gjør vi så med det? Kjøper vi oss alle en Tesla? Det kan være et svar fra noen. Det mye som vi både kan og skal gjøre her og nå og I den kommende stortingsperioden. Satse på pilotprosjekter for offshore vindkraft, ruste opp vannkraftverk, effektivisere strømbruken vår, bruke vannkraften til å utvikle kraftforedlende industri, og si nei til at oljeindustrien får nye områder, sånn som Lofoten, Vesterålen og Senja. Alt det her vil Rødt jobbe for når vi kommer på Stortinget, I likhet med enkelte andre partier. Men Rødt vil også ta opp det grunnleggende problemet. Elefanten I det teknologioptimistiske rommet, nemlig at vi lever på en klode som har begrenset ressurser og har et økonomisk system basert på evig vekst. Og det systemet det har et navn, og det heter kapitalisme. Det nemlig strukturelle årsaker til at utslippene bare fortsetter å vokse, og det skyldes den trangen til vekst som innebygd som en del av det systemet vi lever I, som basert på profitt. I vår økonomi så må selskapene slåss mot hverandre om å vinne markedsandeler. Det enten å vokse eller å dø. Og for å slå konkurrentene så må du få mer profitt, bli større enn dem, få stordriftsfordelene, kunne styre tilgangen til markedet, kunne ha nok kapital til å kjøpe konkurrenter for å legge dem ned, eller for å inngå I strategiske allianser, og kort sagt, ekspandere og ekspandere og ekspandere, eller tape konkurransen. Og for å kunne være I stand til å kjøpe opp konkurrenter, vinne store markedsandeler, så må du ha store økonomiske muskler. Derfor det ikke nok for selskapene med en moderat profitt. De må ha, og de krever, 10, 15, opp mot 20% avkastning på investert kapital for å klare å vinne konkurransen mot kvasse konkurrenter. Og dette skjer selv om vi har kapitaleiere som Petter Stordalen, ikke sant? Som jo miljøbevisst. Selv om vi har kapitaleiere, bedriftseiere som vil vel, så kommer ingen unna det som veksttvangen I systemet de en del av, og konkurransen. Og for å vinne konkurransen, så må de få større profitt enn konkurrentene sine, og det driver veksten fremover. Skal vi stanse farlige klimaendringer, så trenger vi en radikal reduksjon av menneskenes bruk av naturressurser. Samtidig det nåværende økonomiske systemet avhengig av grenseløs ekspansjon. Når totalutslippet må kraftig ned, så kan ikke samtidig veksten fortsette. Det ren logikk, mener jeg. Derfor også tanken om en grønn kapitalisme et blindspor.
Som Naomi Klein påpeker i boka si, This changes everything. Capitalism versus the climate. Det bare ett av de to systemenes regelsett som lar seg endre, og det ikke naturens lover. Så lenge makten over økonomien så skjevt fordelt som den i dag, så vil storselskapene alltid vinne over klimahensyn. Det derfor vi må ha et mye mer demokratisk samfunn. Jeg kaller det for sosialisme, men altså kall det gjerne hva du vil, så lenge du enig med meg i prinsippet at det viktig, og at det haster, og at det kvitter oss med dagens kapitalisme, ikke bare fordi at den på kollisjonskurs med klima, men også fordi det på kollisjonskurs med selve demokratiet.